spelar ju med någon den där rutten. Han har kamrat på en ansikte. Han bara var där och jag kommer! Vem är det för någon? Okej, det är Ole Petter. Sant? Han kommer att spränga hela. Kommer att spränga hela Rocket League. Vi ska spara, vi kan bara spela en runda. Kan vi vinna nå? Ja. Ein kommer ein vs ein. Fordi vi skal ein med mot deg. Tuffs. Det er da ikke. Vi skal ein mot deg. En meg mot han. Og så skal vi. Det blir det. Dessverre, vi kan bare gjøre det. Jeg er blå. Nei, jeg vil være orange. Se på den fine bilen min. Du kan kjøre den når jeg er. Lykke til med å slå meg. Du fikk first touch. Ja, jeg vil faktisk ta lykke til. What? Slette min. Nei, jeg ønsker å skjønne. Bare skipp den drikken! Nei, jeg skal se det der. Den der er lol. Er det eksplosiver inn i ballen? Fordi... Hvorfor får du alltid first touch? Don't you dare take my ball! Nei! Og så feiler jeg. Så går jeg inn i ballet ditt. Ha det. Jeg skal score nå. Da fikk du ballen først. No, no, no! Ha! Ikke så mye med om deg, nei da. Ja, men dette er noen... Det er andre gangen. Nei, tredje gangen din, ikke det? Nei, det er andre gangen. Nei, det er tredje, fordi du har vært med på to videoer. Det er andre gangen jeg er. Det er tredje! Jeg suger på å takke ballen, altså. Jeg sliter med å få takke ballen allerede nå. No! Takk for boosten! Takk for målet! Se nå, se på det fine målet her. Sånn, sant, sant, sant. Å, vent, det var meg. Jeg trodde det var du som skulle for meg. Jeg trodde det var du som skulle for meg. Ok, du skal få lov. Jeg fikk en sjanse! Ikke veldig lenge. Du fikk en sjanse, så startet vi med ballet! Det må slippe. Ok, jeg gidder deg en sjanse. Ja! Hallo, jeg ligger fortsatt to mål foran deg. Prøv ikke. Trykk på X! Jeg vil ikke bli sprengt!
Ska vi släpa Elias här? Nej, du kommer bara att frysa ballen, din lille dritt. Ja, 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 ja. Ja. Då vill jag fly i de sista sekunderna. Jag får sätta på en fall. Ja, det. Okej. I want to fly. Nej, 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 tack. Ja, nu vant jag garanterat. Nej, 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 nej. Jag tror att vi ska bestiga. Nej, jag vet inte. Åh. Jag ska få dansa nu. Inte dig. Åh. Vem är det? Skrivfack. Falco. Kassör en Falco. Okej, en under till. En mot en. Nej. Nej. Jo, det tror jag. Det blir nästa runda som blir lite mot då. Nästa video menar jag, sorry. Oh. I love our and det är mycket bättre än Elias. Ja, jag ska. Evan. Ja då, du är mycket bättre än mig. Vad fasen. Det hjälper inte en shit. Det hjälper väldigt mycket. Nej, för du har hjälpt bara mig. I love my asshole, I love my asshole. Nej, nej. Nej. I want to continue. This is poo. You can not this.
kunde slå. It's an hard enough life for me. It's a hard enough life. Du, ingen har skått, og det har gått ett minutt. Nei, jeg skal sprenge deg, lille dritt, fis. Fuck you. På grunn av det så vant jeg. Hva synes dere som ser på? Er det gøy å se på det her? Skriv i kommentarfeltet! Oi, det gikk nesten rett da. Men jeg tror det heller blir målet til meg. Oh yeah! Kom deg vekk til lille dritt! Sånn går det når du spiser pepperkakene mine! Jeg kan det sur! Takk! Ok, jeg må treffe de klumpene der. Takk! Åh, snakk, du er superkaffe og får denne dings vekk! 2x. Vil ikke se det dårlige målet mitt. Nå må jeg få mål! Jeg leder med 2 mål fordi du har 0. Dere skulle ha sett straff og facecam, så dere kunne sett ansiktene. Nei! Ja! Åh! Ah! Nei, det var ikke lurt. Og så bomba jeg! Nå brukte du spikes for ingenting. Ja, det var hjelp jo. Det er du an på meg. Takk. Ja! Takk, Ole Petra. Jeg ga det så små sjanse. Se på det fine målet som jeg kjente meg en pust. Takk for at du gitt meg boosten, altså. Jeg hadde ikke klart det der uten boosten. Jeg trodde det var sugekoppen! Jeg trodde det var sugekoppen! Se på det der! Jeg trodde det var sugekoppen bare, ok, sugekoppen der! Jeg hadde spikes uansett. Det her var en god hånd til. Du har ikke ett mål, jeg leder med 4 mål. Dette er verre. Ja, ja, ja. Nei, det var ikke lurt! Kom igjen, kom igjen! Men jeg er redd for deg. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg skal være redd, fordi jeg vinner uansett, fordi det er bare 1 minutt igjen. HAAA! Hvor er det så rass? Fordi jeg har boost. Takk. Det var den ballen! Det er sprengt. NEI! Jeg tenkte på vekte! Hvorfor boostet du det? Du kjørte rett forbi den. Ok, jeg tror det blir 1 runde til 1 mot 1. Nei! Jo! Nei! Ja! Det er 50 sekunder igjen, altså. Jeg blir litt sakte. Ja, du måtte du. Ja! Nei! Ja, de redder deg helt opp! Jeg må hoppe ut da. Takk. Nei! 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 Nei!
för dig. Och vad gör du? Du kör förbi. Oh my god, det är det bästa jag sett. Är bra, vad är det bara? Ja, ja, äntligen, det var ett mål, det var ett mål. Ja, ja. Det här var en god runda. Jag spiller och spiller med spill dåliga open plays. Jag vet vad, jag liker inte att se på dig för det är vant. Kan man två mot två? Jag är för konfett där. Ja, det, jag har haft det. Jag har haft konfett i för länge sedan. Tryck på X då. Ja, men det kan man två mot två nå. Nej, om det är så blir det fan. Det blir nästa video. Jag liker att äga dig. Jag får goda ting av det. Orange, fordi det er lykketime. Lykketime! Ja, det du har. Du har ulykketime, du. Hvorfor gjorde du det, Ole Petter? Jeg kan se om det går an å gjøre noe. Jeg skåret det. Ok, jeg skal la stå i ro nå. Tulla! Jeg trodde jeg skulle få opp i lufta! Hvorfor det? Ja. Denne gangen må jeg ikke fikse noe vann. Gimme den, sier jeg. Ja! Ja, men er denne, så... Ja, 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 ja. Please at det går i vann, please at det går i vann. Det er ikke kjønner. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Ok, ok, ok. Sugekoppen! Ok, sugekoppen da. Sugekoppen da. Sugekoppen er bæsj. Ha det. Ja, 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 ja. Nei! Jeg ødelegger alt for deg. Det er en perfekt mål! Jeg har kjørt noen ting for deg! For deg! Det var en epic save! Ikke like bra som den i sted, altså. Det er det der med spake, det er der du tok sugekoppen! Nei, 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 nei! Ja, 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 ja. Ha det. Nei! Ha det! Stå, du får legg på dette legget! Skal du der? Takk har du fått det, for nå har du siktet litt. Lenge! Ja! Ok, ok, ok. Nei, det var ikke lurt! Hva sier jeg? Hva er det du gjør? Det skal godt i morgen! Du, ulykkesdagen for OP. Nei, jeg er faktisk dårlig i dette spillet, så jeg kjører ikke bra. Det er den sjette gangen du spiller det. Hallo, du har ikke blitt god. Runde. Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Du, skal du ha med noe hatt fri mål? Du skårte ingen mål siste runde. Så dårlig. Du var så god i begynnelsen. Det var en gang. Du var faktisk veldig god i begynnelsen. Og så bare bæsj etterpå. Null mål. Så ser jeg på ditt ansikt. Men, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Takk. Forbi han. Se nå, se, se nå. Den hadde ikke gått inn hvis du hadde kjørt på den. Det var jo bra. Hva er denne knappen til? Hva er denne knappen til for noe? Hva da? Den her? Den er ikke for noe. Kult! Det ser dere som er bak deg. Det
jättebra. Jag ska faktiskt skåra med den här gången. Spelar du skicklig? Ja. Då är inte du god. Jag spelar inte skicklig, jag spelar dritt. Nej, då är jag dålig. Du är dålig. Jag har skått mål. Jag har skått mål många gånger för mot dig. Åh, jag ska superkraften. Sorry, men det måste bara ske. Jag må ha den. Nej! Ja! Jag hater dig, Oskar. Jag aner inte vem Oskar är, men... Gud, det är inte vad Oskar är. Oskar, shoutout till dock, är du dumme? Hej! Hur känner du någon som heter Oskar? Nej, nej. Ja, kom igen, kom igen. Ja! Jag kunde köra en van! Ja! Är det sant? Ja! Se på det målet då! Se här! Jag har blivit lika dålig som dig! Du gör sig en dritt! Tack! Jag tog inte på trekant. Hur gjorde du det? Jag ska se om det var superkraften. Jag trodde det var superkraften där. Jag trodde det var sån... Nej, det är också med superfart. Jag trodde en annan superkraft då. En superknapp. Åh, fyrkant kan vara något. Nej, fyrkant är inte en skit. Jo! Det är spinnekraft! Nej! Jo, det är det inte. Jo, se då. Se då. Nej, du slädda. Du svingte. Ja, jag... Du ska fyrkant, jag. Nu ska jag trycka fyrkant. Ingenting skedde. Vad ser du? Åh, det var kult! Tack för att du... Det var dritkult! Ja, du trycker på fyrkant så trycker du her. Og så bremser du. Nej, du bremser ikke. Du må ikke bremse. Nej, du kan bremse. Nej, se her. Nej! Yeah! Hæ? Hvor er vandet? Spiller du på superkraft? Ja. Det skulle jeg ikke ha gjort. Det drar jeg i en pakke. Au! Du, jeg skal sledde på veien bort. Det er fint. Skal du? Jeg vet ikke om det var Sara som bruker. Nei, du heter ikke Sara. Hva som bruker han på? Kreibensin. Og Sara, du vet at vi lager videoer nå, ha, ha, ha. I want this shit on me. I want some shit on me. I want some po-o-o. Jeg må redde en for det trollet du som du er. Nei! Hæ, slutt med allerede? Ja. Kan vi ta to og to nå? Jeg skal åtte. Kan vi ta to og to nå? Nei, du må slutte videoen. Ellers blir den for lange. Og da blir hele linjen veien sånn. Se, i to sekunder igjen! Elias enda et smal! Jeg ville sladde i siste sekunder! Jeg ville sladde i siste sekunder! Null sekunder, det er det jeg har skjedd. Du, det blir en gang til, se nå. Nei, det blir ikke se. Jeg spiller ikke! Yay! Åh, jeg tror jeg det blir ikke at du ser det som viser seg, eller skal vise deg. Hvis du tror N mot N igjen, så... Oi! Portal Weekly! Gjør det at jeg kan lage portaler? Rigg! Trykk på OK! Janne! Men det... Elias, hva er riggflamme? Hæ? Hva er riggflamme? Rigflamme? Rigg!
flamme her. Takk for at dere så på. Legg igjen en like hvis dere ikke har gjort det. Abonner hvis dere heller ikke har gjort det. Og skriv på ryggflamme.